Really? Ska jag göra Epic Net? Ja. All right. To Peach og Peach. Det er jo bare jank karakterer her. Oi. My eyes! Damn, det der er det vi kaller mobbling. Det er literally mobbling. Ser du det? Hva mener du? Det er ikke snilt. Og voble? Og voble. Ja, det, vi kaller det bare mobbling. Ja, det er cruel. Ja, men verden er cruel, vet du. Det er cruel verden, vet du. Bare voble. Det er så unfair. Men her er det jo bare liksom... Gimmicks, the man, sånne gimmicks. Wobbling av Peach, ja, det er lov, men liksom av alle andre karakterer, her og da. Spesielt Young Link, Niklas Gutsch. Men alle disse her, Peach trenger bare Down Smash, og jeg vet ikke hva Luigi gjør. Down Smash... Luigi bare, jeg vet ikke hva han gjør, han er sånn merkelig anomaly. Bare side. Ja, side B. Ja, han bare jank us out of our existence, liksom. Ja. Han har veldig gode aerials, og ikke han har med Luigi. Han har Nerum. Ja, Luigi er veldig god. Han er også dårlig. Jeg vet ikke, jeg føler litt som en grønn team knuser, liksom, blå her. Hvis du ikke er i. Jeg vet ikke om disse som spiller Peach, er liksom, de er vant om det er mainsene de, eller? Du er jo Nintendo som spiller Ice Climbers, og så har du MMC ikke spiller mains, men de to andre, de er ikke. De bare counterpicker det, liksom? Shit! Youngfluff spiller jo Marth. Ja, han spiller Marth, og han spiller jo masse karakterer. Ja. Men han mener Marth. Hva sa du? Han mener jo Marth. Han mener Marth? Ja. Men hva med Durpen? Durpen? Jeg er usikker på den, faktisk. Jeg er ikke teknisk i det hele tatt, så noen andre må ta... kan noen ting blant det. Nei, men vil du ikke hente en fyr? Neida. Han Nax visste hvordan ting fungerte. Ja, men dette her er jo bare... Bare fortell dusten om Nintendo-k etterpå. Ja, hva da? Bare fortell Nintendo-k etterpå. Altså. Ja, han fikser det. Han fikser det. Etterpå. Ja, det her var jo bare... Hva heter det? Bergen E-Clash. Når den ene teamet bare knuser den andre. Jeg skulle ønske jeg kom på noe å si om det, men... Det er liksom... Doubles er så... Det er så masse kaos. Ja, det er veldig mye kaos. Går liksom ikke an å helt få oversikt over hva som skjer. Det er derfor jeg ikke liker å være med på Doubles, for nå... Ja. Jeg kan liksom bruke all den tiden på Warm Earth, for sånn. Ja, snakkes. Nei. Nice commentary, ja. Best commentators. Commentary dead. Commentary super dead, boys. Okay. Nå vi... Again! Ja, hold this up in the story. Og en stock vekk allerede på en SD. Derpingus er en toksik jævel, stjal kontrollen min, så jeg kan ikke spille her nå. Så jeg tvang sin avkommentør for ingen grunn. Men nå er jeg her. Ikke oppdatert link. Hva
Hvordan er det vi updater den da? Eller jeg kan bare poste den linken til Chronofy. Eller jeg får Nintendo til å fikse den på svaret. Hva sa du? Nei, ikke den siste kampen deres. Sant, det var de som vann, sant? Nintendo var jo... Nei, men... Ja. Men nå gikk Youngfuff tilbake til Ganon. Så det kan være at det funker. Ja, tilbake til Ganon. Riktig bracket, please. Jeg kan poste den, jeg husker ikke hvordan jeg gjør det der moodboard-greiene. Ikke den bot som gjør det. Ja, yes. Masse bra kommentarer jeg får her. Masse bra. Nice. Watch this. Da da da. Spike. Ja. Og nå kan vi kommentere. Det skjer masse gøy her. Chat. Hm? Chat og... Det er chatten oppe, ja. Oh! Ok, det er bra. Nintendo! Nintendo!